Ja, då har vi önskat alla som hjärtligt välkommen till dagens stora uppgör mellan FK Tønsberg och Porsgrenna. Detta är två nyopprikade lag från hver sin avdeling som ska möta varandra i årets andra divisionsavdeling. Och ut igen, så vad tror du om denna kampen här idag? Ja, jag tror det blir väldigt tufft för begge lag. Vi ska se 90 minuter av fotboll. Ja, det har du rett i, Utter. Det er 90 minutter med fotball som skal spilles her i dag. Det kan jo være noe tilleggstid da. Hva tror du om det, Utter? Jeg tror det kommer til å bli lagt til svært få minutter. Jeg tror vi kommer til å se 90 minutter, pluss kanskje 2 minutter tillegg. Ja, og FK Tønsberg stiller da i rødt her på Tønsberg gressbane, mens Porsche spiller i helblått. Og dommetrien i dag, gutter. Spennende nye trio som skal få prøve seg i andre divisjon. Hva tror du om de? Ja, jeg kjenner han igjen litt fra videregående skole i Horten. Han har ikke spilt mye fotball selv, men vi får se hva han har å by på som dommer. Og FK Tønsberg stiller med spiller nummer 22 i mål, denne Tobias Midtlegg. Og hva tror du om han foran denne sesongen, gutter? Jeg tror han kommer til å bli en veldig viktig spiller for FK Tønsberg. Jeg har litt inside informasjon om at han hadde kuttet seg når han skulle lage avokado i går. Men han fikk på seg et plaster av Tommy, og jeg tror han fit for fight i dagens oppgjør mot Porsche. Ja, så ryktene går jo også om denne Alagi, spiller nummer 7 i FK Tønsberg, som en vanvittig spennende spiller. Men så var det jo noen rykter om at han sliter litt med syken iblant, hvis det går litt imot. Hva har du sagt til det? Ut i gjenst. Veldig vanskelig å si. Du satt meg litt på en liten prøve her, Stian. Vi får se hvordan det går i denne kampen. Håper han klarer seg fint. Ja, og det er jo det som er litt spennende da, om han vil klare seg i denne kampen her. Det vil tiden vise. Det blir som sagt et tøft oppgjør, og forhåndstipperne har tippet en jevn og tøff kamp for begge lag. 2-2 er kanskje et realistisk resultat, Utter, eller hva tror du? Ja, det er dine ord. Jeg ville si at Tønsberg kom til å spille en god kamp i dag, og kommer til å ta med seg. Med det så setter vi over til kampen. Takk for oss.
Utøya.